Den der er sett fra Fullflex. Hva skjer? Hva skjer? Truls er ikke her i dag, så i dag blir det en SK med Seb, strandkropp med Seb, senkveld med Seb. Du bestemmer hva du kaller det. Ok, for de av dere som er nye på kanalen, så er dette et segment hvor vi tar for oss kost, trening. Vi går litt mer i dybden og prøver å svare på litt sånn forskjellige spørsmål folk har. For unnskyld meg hvis jeg blir litt avsporet, jeg skal prøve å klippe det så det blir tight. Ok, jeg har fått veldig mange nye folk på kanalen, og med de nye folka så har det også kommet en del nye spørsmål. Og noen av de spørsmålene vi får inn er fra unge gutter, i alt fra 12-14 til 17-20 åra. Så spør liksom, hva skal jeg gjøre? Jeg veier det og det, jeg er så høy, og jeg føler liksom ikke at jeg ser bra ut. Hva skal til for at jeg ser bra ut? Hva skal til for å øke muskler, og hva skal til for å gå ned i fett? Og jeg regner med at de fleste av dere vet hva å bulke og kutte er, men for de av dere som ikke vet det, her kommer en liten definisjon. Bulking er at du spiser et overskudd av kalorier og altså går opp i vekt, mens kutting er at du spiser et underskudd av kalorier og dermed går ned i vekt. Og så er det da veldig mange som spør seg, hva skal jeg gjøre? Det er litt sånn, hva skal man svare til det? Da må man vite litt mer. Så jeg skal prøve å gi noen generelle retningslinjer for hva du kan si til dine venner, eller hva du kan bruke på deg selv. Si at du er 1,80 høy, veier 90 kilo, du synes du er litt dvask og litt feil. Det du skal gjøre da, er at du skal prøve å gå ned til høyden din i kilo. Så hvis du er 1,80 høy og veier 90 kilo, da skal du prøve å kvitte deg med 10 kilo, sånn at du veier 80. Samme hvis du veier 70 kilo og er 1,80 høy, og føler at du er liten og tynn, prøv å bulke deg opp, sånn at du veier 80. Hvis du gjør dette, så kan jeg love deg at effekten vil bli helt prima. Særlig hvis du er helt ny i gamet. Så det å prøve å veie høyden sin, er som oftest og som regel et veldig godt utgangspunkt for enten å få til en veldig bra transformasjon hvis du er skinny, eller for å få strandkroppen hvis du på en måte er litt dvask og litt feit. Så kommer det siste spørsmålet da. Hva hvis jeg er 1,80 høy, veier 80 kilo og ser dvask ut? Hva skal jeg gjøre da? Fordi det man anbefaler de som er tynnfeite, er å først gå sakte ned, og så sakte opp igjen. Si at du veier 82 kilo, gå ned til 77 og bygg deg sakte opp til 80 igjen. Gjør du det, så vil du mest sannsynlig være kvitt fettet på magen og kanskje til og med bygge litt muskler i samme prosessen. Det var litt om bulking og kutting. Se opp for en ny senkveld med Seb. Det var ikke så mye, men det var litt, var ikke det? Husk, dette var min mening, trenger ikke være din, gjør det du må for forbedring, Fullflex. Det var litt om bulking og kutting. Se opp for en ny senkveld med Seb. Det var ikke så mye, men det var litt, var ikke det? Husk, dette var min mening, trenger ikke være din, gjør det du må for forbedring, Fullflex. Det der er rett på linsa, så bare flytt deg litt da. Så ser du bare halve meg da. Nei, vi er Fullflex. Du kan gjøre det her også. Hæ? Hva skal vi gjøre? Planen vår er å... Vi skal morre på YouTube. Dere vet jo der.